Snu 7 grader nord. Her. Rett over fjorden. Mot nordvest er det en hytte. Hvor det bor en fyr. Isen har lagt seg på nordsiden av fjorden. Hvordan vet du hvor han bor? Ser du de fjellene der oppe? Vi skal over der, og så nordover. Og så er vi der om ettermiddag. Hvis vi klarer å kjøre et strekk. Dette er vår eneste sjanse.